Da har vi plukket ut de fem deltakerne som kommer til å være med på Sagaturen. Nå blir det litt opptrening i marka fremover, og så begynner vi på turen 24. juni. Fremover nå så kommer vi til å presentere deltakerne på Facebook. Jeg heter Jessica. Jeg er 18 år gammel, og jeg bor i Alna på Haugerud. For å oppleve norsk natur. Ja, egentlig. Det er det bare sånn en helt sykt mulighet. Vi får kjempebra utstyr, så vi er veldig godt utrustet til tur. Og bare, jeg vet ikke, komme litt bort og oppleve en ny verden, om jeg kan si det. Ja, jeg vil også si som nordmann, så er det litt sånn trist nesten å ikke ha gått ut i den flotte naturen vi har. Norge har liksom sykt bra friluftsliv, så å gå opp i fjellene på en 2 ukers markatur blir en syk opplevelse. Jeg gleder meg til å oppleve en ny del av Norge, en del jeg aldri har sett før. I tillegg til er jeg ganske spent for å se hva slags omgivelser, eller hvordan jeg greier meg i et helt annet miljø. Eller, ja. Og hvordan jeg fikser det med folk jeg kjenner fra før. Jeg har gått på noe som heter Anna-skolen, og da var det lederen der, som heter Sara, som ringte meg og opplyste meg om turen. Og det kom jo helt ut av det blå. Jeg er bare, ok, 5 ungdommer. Greit, hvorfor meg? Så fikk jeg litt sånn informasjon om hva opplegget var. Og så tenkte jeg på det, kom tilbake. Kom inn til et intervju, hørte hva som skjedde, og bare ble skikkelig hype for selve turen generelt. Men jeg skal jo også et bryllup rett etter. De måtte til og med tilrettelegge litt grann for at jeg skal rekke det bryllupet. Men jeg er sykt takk for det. Jeg er skikkelig klar, selv med den korte varselen. Så det blir kult. En av tingene jeg tror blir det vanskeligste er all gåingen. Jeg har litt sånn dårlige føtter, så det kommer sikkert til å slite på det, men det går nok helt fint. Ellers er det vel maten. Jeg vet ikke helt hva. Altså, jeg kan tenke meg liksom suppe, litt sånn tørr mat og ferdig mat sånn på boks. Og det er jeg ikke helt vant til, så det blir litt sånn annerledes å se og sjekke om på å si vekta min når jeg kommer tilbake. I am the man of this house.